Hei sann, mitt navn Rodrigo, og velkommen til oss her på Jacob Aall. Jeg jobber som vert her I huset, og vi har gleden av å presentere et nytt fredagskonsept til dere. Dette konseptet heter Fiesta Friday, og det starter allerede fra vi åpner til vi stenger klokken 2.30 på kvelden. I tillegg til vår vanlige meny har vi en egen Fiesta Friday-meny. Den inneholder deilig autentisk meksikansk mat og drikke, rike på smaker, spennende sammensetninger, og jeg anbefaler på det sterkeste å komme inn og prøve vår deilige tacos. Når kvelden kommer, går lyset ned og stemningen opp. Hver uke kommer det fete DJs og spiller varme, rytmiske toner. I tillegg kan du få et innslag av live instrumenter som trommer og saksofon. Husk Fiesta Friday hver eneste fredag fra vi åpner til vi stenger. Velkommen!